I et lite, men fargerikt butikklokale på Bislett i Oslo har den 45 år gamle billedkunstneren Chris Reddy nylig åpnet sitt eget galleri. Jeg er kunstner fordi at jeg er nødt til å uttrykke meg visuelt. Jeg har tegnet hele livet mitt fra jeg var liten, og var en periode innom graffiti, og følte at jeg måtte ha mer input fra kunsthistorie og fra hva visuell kunst er for noen ting, så da tok jeg hele 7 år med kunstutdanning. Til tross for den lange utdannelsen og hele 16 år som søker av stipend fra Kulturrådet, har han aldri blitt tildelt det såkalte arbeidsstipendet. Derfor er tilværelsen hektisk for Reddy, som både skapende kunstner og gallerist ved sitt eget galleri, Readymade Art Shop. Jeg kaller det for Readymade fordi jeg heter Chris Reddy, og det er jo en lek med Duchamp sitt Readymade-begrep, der han leverte et pissoir inn til utstilling, signerte det som sitt eget verk. Og det skapte hodebry for teoretikerne og juryen, og så kunne de akseptere det her som et kunstverk. For hvem kan egentlig det? Ifølge Kulturrådet selv er det den kunstneriske kvaliteten som skal prioriteres høyest når en søknad om et arbeidsstipend vurderes. Med Reddy er redd det ikke finnes objektive kriterier for kunstnerisk kvalitet. Jeg mener at kunstnerisk aktivitet må være det som avgjør om du får støtte, ikke kvalitet, fordi det er ingen... Det er ingen som har rett til å bedømme kunstnerisk kvalitet, egentlig. Altså og det finnes ikke noe objektive kriterier. La oss si at Edvard Munch da levde i dag, så ville jo han falt helt igjennom, og så 100 år etterpå så er han en av verdens mest kjente billedkunstnere, ikke sant? Og det sier seg selv at samtida har ingen rett til å dømme den kunsten som lages i dag ut fra sånne kriterier. Derfor er han redd det finnes andre kriterier som spiller til rolle når kunstnerne med lik bakgrunn som Reddy får arbeidsstipend. Av de jeg gikk med på akademiet, så er det jo veldig mange av dem som har fått både ettårige og treårige og femårige og tiårige arbeidsstipend igjen og igjen. Da. Og dem, når jeg har snakket med de, så er det åpenbart at de har satt seg inn i hvordan søknadsprosessen funker, sånn helt ned til praktisk, fysisk til stede i rommet der søknadene blir vurdert. Og de er flinke på å skrive søknader. De prioriterer å gjøre det veldig, veldig bra. Og får stipender. Som billedkunstner i Oslo er Reddy i kunstnergruppen med minst sannsynlighet for å få innvilget arbeidsstipend. Uten arbeidsstipendet som Reddy nå har søkt om siden 1999, har det vært vanskelig for ham å realisere det han har drømt om som kunstner. Det å holde på som billedkunstner uten stipend er jo hele tiden prioriteringer, liksom. Og hadde jeg mottatt stipend, så hadde jeg selvfølgelig den økte økonomiske romsligheten gjort det mulig å gjennomføre flere og andre prosjekter. Det er bare gått en uke siden Reddy åpnet sitt eget galleri, og det er vanskelig for ham å si om han kan leve av å selge kunsten sin. Ved å åpne mitt eget sted der folk kan komme direkte inn til meg, ikke via at jeg først må finne meg en kurator som synes at det jeg gjør er bra nok, som så leverer det jeg gjør til en gallerist, som så sier at det her skal vi vise, at ja, for å rett og slett gjøre det tilgjengelig for vanlige folk som går forbi på gata. Fordi jeg synes at det er sånn det skal fungere, at kunsten skal være til stede og tilgjengelig for vanlige folk, og ut til folk, eller få den ut i prosjekter der jeg faktisk finner noen som er villig til å betale for det, eller bruke det på et eller annet vis, samtidig som at jeg kan beholde min kunstneriske integritet, for det er det viktigste. I tillegg til det er det særlig én ting som er viktig for kunstneren å nevne. Fokuset mitt har vært på å drive med kunsten min, og ikke på å bli søknadsskriver.